Hei, også Marte. Hvordan det å være statssekretær fra hjemmekontoret? Ja, det jo, altså, å være statssekretær jo en drømjobb. Så det jo utgangspunktet, at det veldig bra, det spennende og givende. Men jeg tror ikke jeg kommer til å bli en av de som flytter permanent inn på hjemmekontoret. Det et sørlandsuttrykk vi ser oppe i vitrineskapet bak deg der? Og det med det? Og det med det, ja. Det stemmer det. Jeg fikk det som en gave da jeg ble statssekretær fra en av mine beste venninne. Som, ja, jeg vet ikke helt hvorfor hun følte for å gi meg akkurat den, men det stemmer det. Sitter du i stua? Hvordan er det rundt deg? Har du lyst til å vise oss hjemmekontoret? Ja, skal vi se. Om vi får det til. Jeg sitter i stua i leiligheten i Oslo, skal vi se. Det jo, jeg vet ikke om det går an å se, men det egentlig ganske fin utsikt her. Du ser jo det. Nå det i dag forferdelig tåkete, men hadde det ikke vært sånn tåkete, så hadde det vært mulig å se helt opp til Holmenkollen. Og det veldig bra, for nå har jeg fått meg en leilighet litt høyt i etasjene. Så har ikke jeg pyntet så mye til jul, men jeg har fått opp en adventsstjerne. Og ellers så det liksom ganske sånn, ja, standard leilighet. Som et sånn bygg for sånne som oss. Ja. Du ble jo statssekretær i januar da Henrik Asheim ble statsråd, eller da ble du i hvert fall statssekretær i Kunnskapsdepartementet. Hvordan har dette året vært som politiker? Ja, det har vært et veldig spesielt år. Det begynte jo med selvfølgelig liksom politiske endringer, og så kom vi inn i Kunnskapsdepartementet. Det synes jeg var veldig spennende i seg selv, fordi det jo et politikkområde som jeg har mye mening om og ivrer veldig for. Men så var det jo ikke lenge vi var i Kunnskapsdepartementet før koronaen kom, og da ble jo hverdagen snudd opp ned, altså ganske raskt, og det har vært et veldig travelt år. Det har vært år med mange bekymringer, samtidig så synes jeg vi har fått ordnet små og store problemer hele veien, etter hvert som de har oppstått, men det har vært et hektisk år, og det jo ingen som kanskje... Ingen som fornøyd med at vi der vi altså, vi vil jo veldig gjerne videre. Så, men ja, vi må jo holde ut litt til. Ja, pandemi og korona kan jo bli litt sånn altoppslukende, men hvordan sørger man for at andre oppgaver og utvikling av høyere utdanning og forskning fortsetter, selv om det er en pandemi? Ja, det et veldig godt spørsmål. Men det synes jeg faktisk vi har klart veldig bra. Vi har et kjempedyktig embedsverk, jeg må skryte av de som står på. Men vi har veldig mye som vi jobber med nå. Vi jobber med styringsmelding, vi jobber med arbeidsrelevansmelding, vi har strategi for forskerrekruttering, vi har strategi for fagskole eller høyere yrkesfaglig utdanning. Vi har kommet med både kompetansemelding og mobilitetsmelding. Så vi har holdt trykket oppe. Men det det som gjør det travelt også. Prosessene får godt sin gang da, dere kan. Det blir ny politikk og utvikling også i 2021. Ja, det gjør det helt klart. Men vi har måttet gjøre opp en del av prosessene. Fordi vi hadde jo lagt opp til ganske mye innspillsmøte. Vi hadde tenkt vi skulle reise mye ut og treffe sektoren. Det kanskje det som noe av det som... For jobben det som kjipest med pandemien at ikke vi har kommet ut og treffe folk på den måten som vi gjerne skulle ønske. Så vi var vel kanskje litt i villrede med en gang, hva gjør vi nå? Men så veldig raskt så fikk vi gjort om og fått digitale innspillsmøter. Så det har vi jo gjennomført i massevis, og vi holder på enda. Og det synes jeg fungerer veldig bra. Og det gjør jo at vi nettopp får den der stemmen fra sektoren som vi trenger for å... lage god politikk. Du kan jo kanskje selv også kalles en slags stemme i sektoren. Du har en doktorgrad i statsvitenskap fra Universitetet i Oslo. Hvordan bruker du den erfaringen du fikk som stipendiat i en jobb i Kunnskapsdepartementet? Altså for det første så tror jeg det å kjenne sektoren og ha vært der og
vite litt om hvor skoen trykker, tror jeg i seg selv er bra. Og det å være stipendiat, det betyr at du på mange måter er liksom nederst på rangstien, og du får noen perspektiver som jeg tror er viktig å ha med. Så jeg har jo et hjerte, akkurat som jeg tror vi har et hjerte for studenter, så har jeg jo et hjerte for de som er stipendiater, må jo si det. Så det tror jeg er en veldig fordel. Men så er jo det å ha den fantastiske utdanningen som det er, å ha vært stipendiat, å ha det, den analytiske treningen i bunn, er utrolig bra når vi skal lese mye, og du må ganske raskt lære deg nye ting og stille kritiske spørsmål. Det er utrolig bra å ha i bunn. Mm. Det er jo mange som sier fra til politikerne i disse dager, stipendiater som forteller om forsinkelser og midlertidige stillinger og usikkerhet der, og studenter som sier fra om økonomi og psykisk helse. Hva synes egentlig politikere om at man sier ifra om hvordan man har det sånn? Jeg synes det er veldig bra. Altså, det er godt å høre og vite at vi har en sektor som er ærlig på hvordan det står til og hvordan de opplever hverdagen. Og så er det jo vår jobb å være med da og skulle prioritere mellom ulike tiltak. Og det er mange som har utfordringer i samfunnet nå. Så det handler jo litt om å veie liksom de ulike problemene opp mot hverandre og prioritere penger. Men jeg tror vi skal være veldig glad for at vi har en sektor som tør å si ifra. Synes du ikke av og til at det kan bli litt mye syting studenter som snakker om økonomi og psykisk helse for eksempel? Jeg tror det med særlig psykisk helse er jo noe av det som vi har vært veldig bekymret for nå, når pandemien drar ut. Så det synes jeg egentlig er veldig bra, og jeg synes vi har hatt veldig god dialog med sektoren, vi har god dialog med NSO, vi har god dialog med fagskolestudentene, samskipnadene og UHR. Så jeg tror det er noe av det som gjør at vi, som gjør jobben vår lettere, og at vi kan snakke sammen. Mm. Til slutt, hvordan blir jula for deg i år? Nei, det blir jo en litt annerledes jul. Jeg håper jo at jeg ikke pådrar meg for karantene eller sykdom, og at jeg kan få litt tid der hjemme på Sørlandet. Men første delen av jula blir her i Oslo. Så det blir veldig annerledes. Men jeg tror det blir en fin jul, men det blir nok mye færre juleselskaper, og det blir jo ikke en stor nyttårsfeiring. Så det får vi ta igjen om et år. Mm. Også Marte Horgmo, statssekretær, tusen takk for at du var med og i en adventsprat her på Krono. Så tusen takk for at jeg ble invitert. Ja, god advent og god jul når den kommer. Takk i like måte.